Først har jeg bare lyst til å drive litt reklame for Kirkens Bymisjons dansegruppe. Hvis noen har lyst til å leie det inn til et seminar eller julebord, så tar de veldig gjerne imot oppdrag, og det er bare å kontakte meg på det. Og vi kan bli enige om pris. Jeg synes det er veldig hyggelig å kunne stå her i dag og presentere Nadheim. Vi er et senter for kvinner og menn i prostitusjonserfaring, og vi feirer 30 år i år. Vi har vært 30 år i prostitusjonsmiljøen i Oslo. Fra vi startet i 1981, jobbet vi med norske kvinner i prostitusjon, og med ruserfaring ofte, til i dag til å jobbe med både kvinner og menn med prostitusjonserfaring. Vi har 10 årsverk ved senteret vårt, og ca. 30 frivillige som gjør en formidabel innsats gjennom året. Kommunikasjon er viktig, så vi har også medarbeidere som snakker en rekke språk. Engelsk er selvfølgelig helt nødvendig ut fra vår målgruppe, men også rumensk og tjekkisk, spansk og også enkelt andre språk behersker vi. Titlen har fått, det er innsats mot gateprostitusjon og hjelp til de som selger sex. Jeg kommer til å ikke bare si noe om gateprostitusjonen, fordi i dag så er prostitusjonsmarkedet i landet og i Oslo slik at ca. 50% av de som selger sex gjør dette fra gate eller i gatene, men 50% gjør det fra internett via annonsere salg gjennom annonser på internett. Og også vårt arbeid har etter hvert måttet dreie seg mer mot den delen, slik at vi driver både gateoppsøkende og oppsøkende på innearenaen, som vi kaller det. Vi har vært 30 år i prostitusjonsfeltet, og ekstra hyggelig å bli spurt av Erik Nadheim, fordi vårt forbilde når det gjelder oppsøkende virksomhet er Laura Nadheim, som er altså direkte slekt. Og Laura Nadheim, hun var en kvinne som drev oppsøkende arbeid, ikke minst på kajeområdene i Oslo. Og hun drev det i 40 år. Hun var ute ca. 250 kvelder i året, til hun døde på jobb i 1967 utenfor botsfengsel i Oslo. Og det er enda kvinner i prostitusjon i dag som er aktive, som kjente Laura Nadheim, og som hadde en voldsom respekt for den jobben hun gjorde. Oppsøkende arbeid, den arven har vi tatt opp etter henne. Det er det som er vår grunnvirksomhet, å være oppsøkende, være i møte med de som selger sex, og prøve ut fra det å se på muligheter. Fra vi startet da i 1981, så var det da norske kvinner vi møtte, ofte med tung ruserfaring. I dag ser vi veldig få norske kvinner i gateprostitusjonen. Vi ser flere av de på innearenaen, men ca. 80% av våre brukere i dag er utenlandske. Og fra å jobbe fra norske kvinner i rus, så jobber vi nå med utenlandske kvinner, utenlandske menn, fra nesten 40 ulike nasjonaliteter. Og inn i dette har også menneskehandelproblematikken kommet tungt inn som en del av virksomheten vår. Vi har en visjon på Nadheim, og den skal jeg prøve å problematisere litt utover. Vi ønsker et samfunn der det finnes reelle, der alle mennesker har reelle alternativer til prostitusjon. Hvis noen vil selge sex, så er det deres sak, men vi synes at det til hver tid må være mulighet å slutte å selge sex, dersom en ønsker det. Og det finnes i veldig liten grad for de fleste vi møter i gateprostitusjonen. Vi har definert tre målområder. Det er det oppsøkende arbeidet, det er det som er grunnlaget for alt vår kontakt videre. Så er det oppfølgende arbeid, som handler om å bidra noe i forhold til de som ønsker bistand og hjelp. Og så er det siste punktet, som er sosialpolitisk arbeid, altså hvordan løfte erfaringene fra prostitusjonen, de menneskene som er veldig utsatt, opp i en politisk sammenheng, og hvordan prøve å endre både lovverk og holdninger på feltet til dette.
Vårt ønske at vi skulle gjerne sett at ingen må selge sex, at det må finnes alternativer for de som ønsker det. Oppsøkende arbeidet, for å si litt om det først, så finner vi det da fordelt på, særlig på to arenaer i gateprostitusjon. I 2010 var vi i kontakt med ca. 350 kvinner som solgte sex. Det mest kvinner som selger sex i gatene, noen transpersoner. Vi er ute på kveldene ca. 1-2 ganger i uka, fram til klokka 12. I tillegg så har vi en del aksjonsuker. På sommeren nå gikk vi en del oppsøkende natt til søndag for å få et bilde av hvordan prostitusjon ser ut. På en vanlig lørdags natt så møter vi ca. 100 personer som er ute og selger sex i gatene. Så jobber vi også etter hvert godt på internettsidene. I fjor var vi i kontakt med nærmere 300 kvinner og menn som selger sex gjennom sexannonser på internett. Det er også her vi møter mennene som selger sex. I fjor møtte vi ca. i underkant av 60 menn eller transpersoner som annonserer, eller som vi møter på chattesider, som har blitt en viktig arena for oss etter hvert, for å komme i kontakt med menn som er i prostitusjon. Massasjeinstitutter, det er det blitt langt færre av etter hvert, ikke minst etter innføringen av sexkjøpsloven, men vi var også besøkte seks av disse i 2010. Hva er de vi møter opptatt av? Når det gjelder i gatebildet, så er det slik at veldig mange bor veldig dårlig. Mange bor dårlig, mange bor ofte sammen med andre. Mange bor veldig midlertidig, de er stadig på flyttefot. Noen bor hos bakmenn. Dette er ting som de er veldig opptatt av, den vanskelige bosituasjonen. Veldig mange i gateprostitusjonen har veldig dårlig råd, de har dårlig økonomi. De har vanskelig for å dekke helt grunnleggende basisbehov. Det er sjelden lukrativt, og det er ofte lite penger å hente, og særlig hvis du ikke er veldig ung i prostitusjonsbildet. Derimot så er det mange som har stor gjeld. Nesten alle som kommer fra Nigeria, og veldig mange av de fra Romania og andre baltiske og østeuropeiske land, har stor gjeld som de må betjene, og penger de må sende ut av landet. Arbeid, det er det vi har fokusert kanskje mye på de senere årene. Veldig mange er opptatt av å få seg en jobb, eller komme inn i et løp som kan ende ut i en jobb. Jeg skal komme spesielt tilbake til dette med arbeid. Helse, der er det også spørsmål som de vi møter er veldig opptatt av i gateprostitusjonen. Veldig mange har veldig dårlig helse, både fysisk helse og psykisk helse. Og det er ofte lite kunnskap om helse. Vi bruker mye tid på prevensjonsveiledning, for eksempel, og her møter vi mange som, vi deler ut mye kondomer, men det er mange som ikke vet hvordan en skal bruke en kondom, og bruker den feil, eller bruker flere kondomer oppover hverandre for å prøve å øke beskyttelsen. Så det er lite helsekunnskap, mens helsetilstanden er derimot tilsvarende dårlig. Menneskehandel. Vi møter mye menneskehandel i 2010, fulgte vi opp vi fulgte opp 56 antatte offre for menneskehandel. Og 29 var nye personer vi møtte i 2010. Og når vi snakker om menneskehandel, så legger vi til grunn de definisjoner som finnes på feltet, de definisjoner som Europarådskonvensjonen bruker, og som Palermo-protokollen har, og som også finnes i norsk lovverk. Når vi snakker om at vi har møtt en person utsatt for menneskehandel, betyr det at den personen har fortalt oss en historie som gjør at vedkommende kommer inn under den definisjonen. Vi antar at det er langt flere enn de vi møter som er utsatt for menneskehandel, og ikke minst baserer vi det på at det kan ta flere år fra vi møter en person som er utsatt for menneskehandel til vedkommende sier noe om dette selv. Det tar lang tid å bygge tillit, og det er ikke det de forteller om først. Så den definisjonen vi legger til grunn er for så vidt det samme som ProSenter gjør, eller andre aktører på feltet innenfor menneskehandel legger til grunn. På innearenaen, de som vi møter da gjennom å ringe
Vi ringer da på de som legger ut sexannonser og presenterer oss at vi et hjelpetiltak og ønsker om de, spør om de ønsker noe bistand fra oss. De tingene de opptatt av mye av det samme, men det noe annerledes også. Bolig går igjen, veldig mange bor dårlig og midlertidig. Politiet har en pågående aksjon som heter Operasjon Husløs. Det vil si at de ringer kvinner som selger sex og later som de kunder, dukker opp i leiligheten, de avtaler da sexkjøp og dukker opp i leiligheten, konstaterer sexkjøp. Det er lov å selge sex, men det de da gjør å kontakte gårdeier og si at dersom ikke du kaster ut denne kvinnen eller avslutter leieforholdet raskest mulig, så kan du bli stevnet for hallikvirksomhet. Det det mange gårdeiere som blir redde for, og ofte konsekvensen av det at de da kaster ut kvinnene som bor. Ja, kaster ut kvinnene. Der er også navnet til politiet, Operasjon Husløs. Det politiets egen navn på operasjonen. Det vi ser jo da at veldig mange kommer i en akutt boligsituasjon, fra å bo dårlig til å kanskje ikke ha noe bolig på samme dag. Og i forlengelsen av det så ser vi også at mange gårdeiere bryter for eksempel husleieloven. Det er ikke lov å kaste ut folk på dagen, men det blir gjort stadig vekk, og veldig mange fortvilte. Vet ikke hvor de skal overnatte, står på gata. Her går vi også inn og prøver å forhandle med en del gårdeiere om å prøve å avslutte leieforholdet på en ålreit måte. Det som ofte skjer at de som leier, de har også betalt penger til depositum, kanskje forskuddshusleie, og som de veldig ofte mister i forlengelsen av utkastelsen.